Hei på folkens, hjertelig velkommen tilbake til en ny episode med juks og fanteri, juks eller hack eller whatever. Og vi skal følge med på vår aller kjære suspect. Forrige episode så var det mange som reagerte på det at jeg sendte inn med skjema, selv om jeg var usikker. Så denne gangen så skal jeg være helt sikker på hvorfor jeg sender skjema. Husk at jeg ikke noen ekspert på call om det hack eller ikke. Men jeg synes at det var veldig interessant å prøve å bidra litt til at det skal bli et bedre miljø der ute. Så denne gangen så skal vi skjerpe oss litt, og så skal vi se om vi klarer å bidra litt bedre. Alrighty then, da skal vi se hva vår alles kjære suspect har på plan i dag. Forrige gang så var jeg meget usikker, vi får se hva han gjør i dag. Eller stiller seg i kitchen på B og venter på at det skal rush ut, og jeg får et flash. Oi, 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 jeg blir tagget etter 11 HP, det ser ikke så bra ut for vår alles kjære suspect. Får seg et kill, men det er nok det. Det er nok han får seg et kill til. Og prøver å klar, da må vi faktisk ta en runde på denne her. Det er litt spennende. Og det klarte dem. Helt normal runde. Så ikke noe spesielt med den der. Vi kjører videre på for å se hva de kan jeg finne ut det videre? Det var en veldig treg Overwatch-greie, synes jeg. Veldig treg å switche til neste runde, synes jeg. Alright, nå har vår alle kjære suspect fått seg en AVP. Og har tatt å gå i midten og pike. Få plukket en i midten. Ganske enkelt det. Ikke noe uvanlig med det. Vi har en ja-pitt. Skal vi se om han har spottet han ja-pitt? Nei. Der er han som kommer ja-pitt. Ganske enkelt. Da er det bare en spill igjen, og han befinner seg i midt, men blir plukket av de andre lagkammeratene. Så forløpig, ikke noe spesielt, synes jeg. Spring i midten noen gang, og får se om han klarer å gjøre noe action der. Og plukke av AWP-en ganske enkelt. Og bommer på han som er i lille huset, vil jeg bare si. Hvis jeg må klare å gjøre noe mer ekstraordinært her. Prøve å hoppe litt opp her og busse litt opp. Ikke noe uvanlig med det. Forløpet så ser ting egentlig sånn helt normalt ut. Jeg har ikke noe utsette på det her. Se, han er veldig fort å gå i midten, sammen med en annen AWP. Vente spent på at de skal dukke opp midten, noe de faktisk ikke gjør. De har to stykker som snikker mot B, men de har jo egentlig ingen plass til B da. Burde egentlig hørt dem som var i B-apps nå, men det var rart at de ikke reagerte på det. Ja, spotter på bilen. Hører han i B, apps, så får plukke han ganske enkelt. Han vet ikke om det er en tilder, vet han det? Nei. Gå over diffusen, det er bare en spiller igjen. Hva kan det være? Det er bare over til neste runde. Nå har våre suspect gått over til M4 ANS. Ikke valgt å gå bort fra AWP nå, det er jo greit det, jo. Spring rett på B. På A-mine. Fortsatt en som er i PLS. Fortsatt en til, og en til!
Ok, der tror jeg det andre laget bare line opp på rekke og rad. Jeg må si det, folkens, at jeg nok en gang så er jeg usikker på på det utfallet av den Overwatchen her, fordi at han spiller spiller for noe veldig normalt. Han driver ikke og ser direkte på spillere gjennom veggen. Han jeg har ikke sett noe mye pre-fire heller, så jeg vet ikke. Jeg har ikke vært så heldig med Overwatchen mine, men ja. Vi får se da. Må klare å snu det til det bedre. Det som er litt spesielt er at de driver på å stoppe opp av hotellet. Det er litt på om jeg enten vet hvorfor de gjør det. Om det er noen spesifikk grunn for det, det vet jeg ikke. Det er i hvert fall en spiller igjen, og han er i kitchen, men han så han. Så ganske grei og enkel runde. Suspect er selvfølgelig top fragger på laget. Han er, kan være at han driver å carry laget sitt ganske bra nå. Det som bekymrer meg hver gang er at folk står AFK helt til starten av runden. Hvorfor skal de gjøre det? Hva er det? De har en løft grunn her nå til det. Snur seg ikke på flashen. Er det fordi han ikke rekker å reagere, eller er det... eller skru av silencer, kanskje det han gjør til en bedre spiller. Har det noen grunn til å trekke det, egentlig? Har de sett bomba? Få plukke en på Tetris. Det er viktig å plukke forskjellige våpen, tydeligvis. Hvorfor står den sånn egentlig? Hvorfor står den egentlig å henge i... Ja, ok. Han kjeder seg litt tydeligvis. Ja, nei, men det her er jo... sikkert grunn til at han blir reportet til Overwatch, det. Tror dere ikke det? Ok, alright, det var en jeg vet ikke helt hva jeg skal si om den runden der. Jeg kjenner både suspekten i hvert fall ivrig på ok, vet du at det er en i A-pit, så en som hoppet i side, eller Palace, så vidt det var. Vi har lagt flash i Palace, helt i orden det. Ser han på Tetris, etterspiller mot et veldig dårlig lag, så ja. Dette må jo være enten så hacka han, eller så er det noe rart der. Ok, så det var den Overwatchen. Jeg, faktisk, igjen så er jeg veldig usikker på hva som foregår her. Jeg velger, det, siden jeg ikke skal, jeg skal ikke sende inn noe nå. Det blir, jeg skal gjøre sånn her, for at jeg er usikker. Og da vil jeg ikke sende inn en falsk Overwatch.
eller en Overwatch som er feil, for det fikk jeg veldig kritikk sist gang, og derfor gjør vi ikke det denne gangen. Men, hvis du mener det, at, han, at denne faktisk personen var en hacker, eller at han gjorde noe galt, så skriv i kommentarfeltet, enten så var han veldig god, carrier, eller hadde walls, eller jeg vet ikke. Som sagt, jeg veldig usikker. Jeg synes han bare virker veldig god. Men husk at jeg ikke noen ekspert på Overwatch, kanskje jeg blir bedre etter hvert til å se hva... Hvis noen vet hva jeg skal se etter, så blir det kanskje bedre. Uansett, takk for at du så på dagens episode med Overwatch. Abonner hvis du ikke har gjort det. Like gjerne videoen. Kommenter gjerne. Rett legal avgjørelse. Vet ikke. Vi ser i hvert fall inn, så takker vi for oss. Ha det bra!